Fatal jobber med kollasjer på en måte kan minne litt om den måten hun jobber med leire på. Når hun jobber med kollasj, så bruker hun utklipp som hun gjerne samler hver dag. Mikser det med egne personlige historier, som fotografier, sånn som her, av seg selv og en kunstner som traff i Damaskus. Og denne mix mellom utklipp man finner, gamle bilder som peker tilbake til en tid som ikke lenger eksisterer, og mikser det med sin egen nåværende situasjon, så får du denne tanken om menneske og individer som en del av denne lange, lange historien, som er hennes historie, og som er menneskets historie. Hvis du ser på denne kollasjen her, så har hun brukt et gammelt kart av Midtøsten. Vi ser kart over Syria, som i dag ikke eksisterer sånn. Denne øverste del her er gitt til Tyrkia. Her er jo også ikke Israel med. Dette er kart fra 1921. Hun har plassert seg selv inn her. Hun har plassert sine egne kunstverk inn her i denne tidligere historien av, om Midtøsten. Hun har klippet ut et kart som viser IS dominanse i Midtøsten, hengt den opp med teip, bare for å vise hvor utrolig kortvarig denne invasjonen var, og at ting hele tiden forandrer seg. Det sier jo dette kartet også noe om. Fatal sine kollasjer minner om hennes skulpturer, i den forstand at de fremstår som en mix av ulike bilder som relaterer til ulike tidsperioder. Til det helt urgamle, til det moderne, blandet med hennes egen personlige historie. Da jeg gikk rundt med Fatal og snakket med henne i utstillingen, så sa hun det at kollasjene hennes, de måtte leses som historier. Det er jo egentlig ganske interessant, fordi veldig ofte når du ser på bilder, så er det det estetiske du tenker på først, hvordan ting er satt sammen, hvordan farver opererer i forhold til hverandre. Men når du skal lese noe som historie, så må du lese det på en litt annen måte. Når du ser kollasjene til Fatal, så forstår man jo det, at man skal lese de som en historisk prosess. Da Fatal var her, så poengterte hun også ganske tydelig det at hun var veldig opptatt av dyr, og dyrenes rolle i samfunnet våre. Hun syns blant annet at det er veldig trist at de fleste ikke har noe spesielt forhold til andre dyr enn kanskje hund og katt, hamster, et veldig lite antall dyr. Og hun nevnte en ting som jeg syns var veldig interessant, og det er det at løve på arabisk finnes det nesten 300 forskjellige ord for. Og det sier jo litt om hvilken rolle løven har hatt både i mytologien, historien og hvordan man har snakket om og forstått verden. Dette her kommer fram tydelig, synes jeg, spesielt i denne ene kollasjen, hvor hun har brukt masse ulike bilder fra forskjellige kulturer og stilarter og kunstneriske epoker, og satt de sammen og slik demonstrerer hvordan dyr har spilt en viktig rolle i kunsten. Fra altså den eldste skulpturen her, det er den såkalte løvemanen, som er ca. 40 000 år gammel. Og hun har bilder da fra ekspresjonismen. Frans Marc, for eksempel, har hun veldig mange bilder av gjennomgående, altså bilder av hans malerier gjennomgående i kollasjene. Og han også var veldig opptatt av dyr.